Nå skal Randy Pandy spørre Ola om han har lyst til å være med ut og leke. Hallo. Hallo, Ola. Skal du være med ut og leke? Nei, jeg skal ha et begravelse til mora mi. Jeg skal ha det faen ikke! Helvete! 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 Skal vi se. Medium 6, 250 grader. Ola og Andy Pandy er ute og spiller basketball. Ola, kan du hente ballen? Ja vel, Ola. Det er jo Andy Pandy. Ola og Andy Pandy er ute og leker gjemsel. Den som ikke har gjemt seg nå, den må stå. Hvor er du, Ola? Hvor helvete er du, Ola? Hvor helvete kjenner du fra meg? Jeg sier at du skal det! Andy Pandy Ola er ute og leker rødt lys. Jeg så det, Ola. Ja, vi gjorde det, faen ikke! Hei, skjønne! Shhh, vær stille. Ola skal skremme Andy Pandy. Ola og Andy Pandy er ute og går tur. I dag har du vært skikkelig snill, Ola og Andy Pandy. Men nå er det ganske svært. Ha det, Ola!